Før var det mer tid. Tid til å tenke, til å utvikle. År med prøving og feiling, og til slutt beskytte ideen og leve godt på overskuddet. Historien om Norge er også historien om løsningene, oppfinnelsene og teknologien som har tjent oss godt. Fra ostehøvler og skibindinger, spraybokser og hummertransport, til møbelindustri, kunstgjødsel, olje og farmasi. Nå går det fort. Prosesser som tok år, tar timer. Virksomheter lever kortere, og tanker som var unike blir fanget opp før de er ferdig tenkt. En oppstartsbedrift er global før de har lansert noe som helst. Ting du tidligere kunne holde i hånden har blitt til kode som du bare ser resultatene av. Og det vi gjorde i går må vi gjøre enda bedre og annerledes i morgen. Derfor skal vi være viktige for kunden. Vi støtter dem på innovasjonsreisen, beskytter verdier, forstår hvor de er og hjelper dem med det de trenger. Derfor skal vi være viktige for samfunnet. Som en kunnskapsrik medspiller i det grønne skiftet. En pådriver for økt eksport og norsk suksess i lokale og globale markeder. Derfor skal vi være en attraktiv arbeidsplass. Der vi sammen skaper en nysgjerrig, lærende og inkluderende kultur. Gjør ideer til verdier. Ideene som forskes frem, de som utvikles, de som bygger på erfaring, de som dukker opp fra ingen steder, og de noen snubler over. De vi skal leve av etter oljen. Vi beskytter innovasjoner som blir tradisjoner, og banebrytende oppfinnelser som skaper nye arbeidsplasser og endrer hverdagen. I en verden der fysiske grenser blir digitale, der informasjon flyter fritt, og markeder flyter over i hverandre, skal vi være med og gi norsk næringsliv den konkurransekraften som styrker velferden og sikrer arbeidsplassene. Gjør ideer til verdier.